Ja, Morten Kalvenes, først og fremst, gratulerer med 3-0-seier i den første av to kamper mot Klaksvik. Dette er et godt utgangspunkt for returoppgjøret. Ja, og så kan jeg vel med sikkerhet si at vår tilnærming til returoppgjøret, den kommer ikke til å ta utgangspunkt i kveldens resultat. Den kommer til å ta utgangspunkt i at vi skal inn og spille en ny kamp med nye forutsetninger, og at det skal skapes en ny prestasjon. Men kveldens kamp var ganske så positiv for vår del. Ja, dere skal til Færøyene og starte på 0-0, er det det du sier? Ja, det gjør jo kampen det, så der må vi. Men er det lett å tenke det når man vet at man har en 3-0-ledelse i forkant av den avgjørende kampen borte? Nei, altså, ja, vi må jo det. Vi ønsker jo å få frem den beste utgaven av Glimt-laget også der oppe. Og da kan ikke vi henge igjen i en kamp som er spilt 6 dager i forveien. Men fortell litt om kveldens kamp da. Det blir en ganske komfortabel seier etter 3 mål av Victor Boniface. Det så lekende lett ut tidvis for Glimt i dag. Ja, vi går litt inn i kampen med litt blanke ark. Vi har selvfølgelig gjort et forarbeid og prøvd å kartlegge Klaksvik og hva Klaksvik er og hvem spillerne på Klaksvik er. Men når det er såpass ukjent motstand, så får du egentlig ikke helt svarene på det før du har spilt mot dem. Så de hadde gjort hjemmeleksen sin, spilte 5-3-2, sånn som veldig mange lag i den norske eliteserien til dels har lykkes godt med i løpet av denne våren og sommeren. Og så får vi kampen inn i et spor hvor vi river og sliter i det når vi har ball, og ball har vi mye, for vi er flinke å vinne den raskt og effektivt igjen når vi mister den. Så ikke blir vi kontret på, og ikke blir det særlig sjanser imot. Så over det antall målsjanser vi skaper i løpet av 90 minutter, det er godt innenfor det vi kan kalle godkjent. Hva er det som gjør at dere lykkes såpass godt mot et lag som ligger i denne 5-3-2-formasjonen i dag? Da er det Klaksvik som er dårligere lag enn de i Eliteserien, eller er dere i ferd med å ta gode steg her? Jeg tror det er vanskelig å gi et veldig godt svar på det, men det kan jo kan være at vi er litt i fremgang i forhold til hvordan vi skal løse det. Og så har vi ikke helt svaret på hvem hvor vi kan rangere Klaksvik, men det kan kanskje være en del av svaret det var ja. Ny kamp allerede lørdag hjemme mot Sarpsborg før turen går til Færøyene på mandag. Så både kampene og reisene kommer tett fremover nå. Dere er godt forberedt på det? Ja, og den erfaringen er nå i all hovedsak bygget opp gjennom høsten i fjor og vinteren i år. Og vi har prøvd og kanskje også feilet litt, men har egentlig en bra mal vi kan følge for å håndtere både det å reise til og fra Bodø og spille kamper tett. Med andre ord, mye å glede seg til for Glimt-fansen fremover også. Ja, det håper vi på. Gratulerer med 3-0-seier. Selv takk.